Jeg mener at livet mitt har blitt mye bedre etter at jeg får kaffen servert på morgenen av en svenske. Når jeg spiser lunsj, så er det en svenske som serverer. Hvis jeg må drite, så vet jeg at det er en svenske som vasker dassen etter. Jeg beklager at dere venter hele morgenen, men det blir nok ikke mer jobba i dag. Det er min ketchup. Fan, det är ju bara lite ketchup, men fan bryr sig. Nej, men det är jättebra det här. Den kan vi slänga där. Det är ju allas mat helt plötsligt, eller hur? Hon från Worklife är här. Hej, vem är du? Jag bor här. Det kommer noen folk på middag her i dag. Tenkte du kanskje om du hadde lyst til å være med og spise med oss? Sær, jeg lukter for faen bajs. Nei, det gjør jeg ikke. Ja, det er en dusj da, så kan du... Jeg synes det er helt greit at de vasker dassene våre nå. Vi har en svenske her. Kan vi ikke få en svensk replikk på det? Jeg tenker at vi tenker på dere som noen slags... utvecklingsstörd kusin som har vunnit på lotto, liksom. Svensk jävel, alltså.